Og de av dere som har lurt på dette en stund, må ha funnet bestemors pistol. Omsider. Поплели туманы над рекой, выходила на берегу Катюша, на высокий берег на крутой, и ходила, песню заводила, про степного сижего Урал, про того, которого любила, про того. Do you understand? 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 Do you understand?
takk, takk. Aina! Det skjer at vi prøver liksom å nyttiggjøre oss alle de kapasitetene som er i miljøet. Vi skal spille en slegel, en gammel slegel. Listen to the guy you say, we don't have to be, and as a planet away, they don't know about us, they've never heard anymore. I guarantee you when I look at you, I'm glad that you don't care, I wanna be like you. It's very crazy, but I just don't care, and if you keep on crying, then you get to where it's going. Listen to the way you say, I'm glad you hold my hand, they don't know about us, they've never heard anymore. Why should it matter to us if they don't approve? We should just take our chances while we've got nothing to lose. Baby, there's something to living in our past. Now I found your love, I'm gonna make you last. Listen to the western lines, your eyes wide open, never see the sun. They don't know about us, they never heard of us. Listen to the western lines, your eyes wide open, never see the sun. They don't know about us, they never heard of us. Som dere vet så har det vært en del nazister rundt og spredt generelt helvete sånn fra tid til annen siste halvåret. Det er bare én ting å både si om det og gjøre om det, og det er slå tilbake! Det er noe gale! Får vi gøst nok? Det er for bredje! Nå er det nok! Siste av enda flere! Terrorisere, trakassere! Det blir ikke sikkert hjemme! Jeg lager sinke skremmer! Slå tilbake! Slå tilbake! Fiskene er ut og går! Slå tilbake! Slå tilbake! Gator er vondt! Flykter alle svåpen! Men vegen er ikke åpen! For meg som ikke gator! Vær med, så kanskje en vei går! Slå tilbake! Slå tilbake! Nazisterne er ut og går! Slå tilbake! Slå tilbake! Gator er vår! Det er mange! Kvit og svart! Slå tilbake! Fort og hardt! Aldri mer! Hvor deg konserer! Vi skal samle oss! Og reagere! Sammen skal vi slåss! Full av far! Full av tross! Vi er folk i sjøen! Vente på at vår velferd om! Slå tilbake! Slå tilbake! Thank you.
Hallo, hallo, hallo. Det er veldig viktig å se her. Alle sammen er lykkelig og glad. Vi elsker Ted Gjertsens, alle sammen. Men, og det er i dag, det er i dag, 1. mars. Første mars. Og, hvor er Kalle Kommunist? Jeg synes at nå må vi reagere over for denne blitzpøbelen. Jeg er sjokkert over at et regelrett krigsangrep mot konge, stortingspresident, regjeringsmedlemmer med statsminister og stortingsrepresentanter, så blir ingen arrestert. Thank you.
dagene. Det var forskjell på godt og ondt. Det var forskjell på mitt og ditt. Det var forskjell på øst og vest. Hva har vi i dag av denne bleike kopien? Men hva er kongen nå? Hva er Gerhardsen nå? Vi har hatt en statsminister når vi var et skarpe byrådsleder. Er det rart med drekke? Noen sier jeg drikk for å glemme, men jeg drikk tran for å huske. Her blir en av demonstrantene bandasjert av Stein Lillevold. Politiet sier i kveld at det aldri har vært slike harde sammenstøt tidligere under kongelige statsbesøk. En kvinne og en mann ble arrestert etter demonstrasjonen mistenkt for vold mot politiet. En kvinnelig politirytter og en politi... Forteller politimester Willy Haugli hvordan demonstrasjonen begynte. Så kom den gjengen inn der. Og vi har jo stoppet den der, og i retten kalte det jo for ramp, og det er jo i grunn en riktig benevnelse når man ser dette her i dag. Hvor mange er det? Men til og med ut fra at Dagsrevyen er enig. Hvor mange er det av dem? I cirka 100 stykker, og det er jo roligere nå enn det var til å begynne med. Men nå sier de jo da at de vil forsøke å storme frem her. Men som vi ser så har vi jo folk til å stoppe, det skulle jeg tro. Hvor mange har dere ute? Nei, det vil jeg ikke si. Nok forhåpentlig. Hvordan er det... Ja, dere går hardt frem, dere også. Og gjør vi det? Har du klart å se det? Hvordan skulle man bare la den slippe opp på Borgården, eller? Hva? Tror du det at det var noe annet som ville stoppe dem enn de hestene? Og, nå har vi enda vi ikke tatt noe særlig køller i bruk. Hvor er Kalle kommunist? Han er bursdag i dag! Gratulerer med dagen! Oh! Vi skal synge en sang for deg. Vi skal synge en sang for deg. Politiet sprenger mot demonstrantene. Er det metoden å bruke? For å hindre dem i å gjøre overfall på en bygning hvor det er et lovlig møte med 150 møtedeltagere, så er det da den siste skanse som da tas. Det så ganske voldsomt ut. Ja, det er det. Det er helt klart det er. Og det er slik det skal være? Ja, det må det når man blir møtt med samlet mengde av ondsinnet ungdom med jernstenger og køller og sten. Og det ble kastet masse store stener. Politifolkene ble bombet. Målet deres var selvfølgelig da å prøve å komme seg inn i bygningen.
rett, med dal og mars, med brune brann, med brune brann, med gamle farme, gamle og berømte oss. Er vi selv i kjøn, og er vi sånn, som over frihet er våre våpen, bare kast, er vi gamle og jo begge våpen. Med krav og rett, med krav og bort, med brønn og brønn, med visjøret rett, med gammel og med, gammel og med, med visjøret rett, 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 Stig Gunnar, stig! Shake it up, baby!
Kjøtås. Takk, mange takk. Sto voglia ricere, sto voglia ganta.